Hva skal vi gjøre nå? Hvor er boka med arbeidsforskriftene? Here we are, Mr. Davies. This completes the dozen. These are not at all bad, Fredrickson. But our head office want to be sure you can keep up the standard. Yes, yes, of course. Well, they are not so bad. No. My workers, as you saw, my workers, they are a very conscientious lot. No? Fredrickson? Ja? Som fagforeningsleder så er jeg redd jeg må insistere på å få alle blusene tilbake for kvalitetskontroll. Kvalitetskontroll? Ja. Ja, men altså, Mr. Davies, han er nøyd med det. Men det holder ikke for oss, det vet du. Det står i avtaleboka også, det. Arbeiderne skal selv påse at arbeidet er utført på best mulig vis, og i henhold til vanlige regler for godt utført håndverk. Står det i avtalsboken? Ja. Hvorfor har du aldri sagt det til meg tidligere? Nei, så jeg er redd for at det er en av dem som ikke følger spesifikasjonene helt, så jeg må... Ta og sjekk fra alle sammen. We have to check them all over again. Ja, men snill, Pierre, det behøver. Fredrickson, you mustn't stop the workers from being conscientious. Oh, I can assure you, I never had to before. One can never be too conscientious about the quality, Mr. Davies. See you later. Hvem av dem var jeg, Margit? Nei, jeg vet ikke. De er jo like alle sammen, altså. Prøv den på enden, da. Nei, kan du ikke se gjennom her, jo? Nei, men jeg skal ta av mansjetten, ja, så kan vi se inn i fôret. Nei, å, det er litt ikke det der. Det er jo lettere måte å gjøre på, se her, da. Sånn. Altså her, der var heller ingen. Alle de mansjettene, du kan ikke rive alle disse her. Alene, det har jeg vel ikke tenkt. Kom igjen da. Dere her, du. Nei, men du, Margit, det er jo 30.000 til deg inni her da. Åja. Nei, men søren, dette er jo helt vanvittig. Den kan ikke forsvinne i løse lufta. Er du sikker på at du la den i fôret, Kari? Ja, det vil si i fôret til en av kravene, kanskje. Hva er det vi venter på? Kravene. Pia! Hvem er boy? Hva gjør de med mine blivsa? Har de blivet alles tunke allihopa? Surely the inspection is finished by now. Good God. The blouses are being subjected to the most thorough inspection. Well, this is most unusual. Yes. Yes, they are very keen. Actually, demons for self-criticism. Altså, Fredriksson, vi fant ut at mansjetten ikke var montert med 22 grader, og kravene ikke med 46, så vi måtte gjøre alt sammen om igjen da, vet du. The cuffs were not at an angle of 22 degrees, and the collars were not at 48 degrees. Well, I've never known workers do anything like this. No. Well, they do have great pride in their jobs. Mr. Fredrickson, I'd like to contact head office. May I use your phone? Yes, of course, this way. Amazing. Really amazing. Hva med alle blusene til Fredrickson? Altså, Margit, nå skal jeg lære deg noe. Kapitalister, dem klarer seg selv. Det er ikke vårt problem. Nå skulle jeg alt bra gjerne vilja veta hvem det var som kom på ideen at riva sønder de her blusene. Det var jeg, det, Fredrickson. Pia. Ja. Vilken fantastisk idé! Det fungerade! Vi har fått orden!
Mr. Davis berättar att jag har fått ordern på grund av mina samvetsfulla medarbetare. Jag förstår bara inte hur ni kunde komma på en sån idé. Nej, vi bara gamblade lite. Vi tog en chans. Det är fantastiskt. Ja, är det inte det jag alltid har sagt? Man ska inte undervärdera sin personal. Nej. Ibland kan det löna sig att satsa lite högt. Ja, det gör det. Ja, det är inte sant, egentligen. I think we should celebrate the deal. Yes. Would you care to have dinner with me tonight? Oh, I love to, Mr. Davis, but it's on me. As you wish. Well done, girls. Thank you. Very well done, girls. Thank you.